Hei og velkommen til søndagens V65-tips før løpene på Sørlandets travpark. Disse bakgrunnen her sliter litt med å få plass på bongen min, men vi har en del interessant informasjon til dere, så følg med! Ja, jeg innleder med å la nummer 5 Elite BR stå ugardert på V65-bongen. Den hesten imponerte veldig i debuten. 16-tid full vei av denne treåringen her. Det var imponerende saker av Gundersen-traveren. Skal man gardere, så er det i første rekke nummer 11 Bertoni, som var toer bak gode foto la vekk nest sist. Og også da nummer 12 Princess Endurance, Frode Hammers SJS fotohoppe, som har to strake seire i litt enklere omgivelser, men vi står med banker på Elite BR. Monté er grenen i V65s andre avdeling. Jeg vil varsle litt for nummer 6 Cherokee News og Madeleine Dæhlaas i dette løpet her. Han har tullet seg bort noen ganger, viste kraftig form på vårparten. Nå var jeg og så Cherokee News gå startvognprøve her for en drøy uke siden. Kjørte da mange runder, og bilen slapp mange ganger. Cherokee News løste strålende hver gang. De gikk fortere enn rundt 19 på svingen som fortest. Men Cherokee News, det virker som en hest som er virkelig på vei opp i form. Og jeg vil varsle for hesten til Madeleine Bæros i dette løpet. Jeg vurderte litt frem og tilbake i V65 tredje avdeling, vurderte lenge å kjøre et bankerspill på nummer 4 elegant i dette løpet her, men i og med at jeg landet da på Elite BR i første avdeling, så valgte jeg å ta med noen flere hester her. Elegant, som var veldig, veldig bra på Bjerke nå på onsdag. Målte innom en 22.9-åpning full vei og holdt strålende til tredjeplass i ganske så tøffe omgivelser. Jeg tror fort at hvis Steiming Grandal treffer starten her, så kan Elegant lede dette løpet her rundt om. Men velger å ta med meg tre hester til for å føle meg helt trygg. I V65-4 så støter vi på noen ordentlig kapable hester for grunnlaget, kanskje først og fremst nummer 7 Tyri Balder, Øystein Kjomslands hest som har hatt noe pause i ca. 2,5 måneder. Har virkelig vist at han vet hva dette her dreier seg om, Tyri Balder, men utfordres da kanskje i første rekke av nummer 4 Tripson ØK, som galopperte sist, men gjorde et særdeles strongt løp og likevel har vært veldig god i løpene før. Jeg velger også å ta med meg nummer 8 Pave Odin, som har vært svært solid. Så dersom de to favorittene skulle gjøre seg bort i dette løpet, så ser jeg ikke helt bort ifra at Pave Odin kan være aktuell som tre hester, bør holde i dette løpet. V65s femte avdeling, tre Thai Cartier, Kenneth Handeland. Det kan være T-testen, og det kan være T-et og slutt i dette feltet, men det er noen motbud her som vi må ta oss litt tid til å kikke på. 10 El Muro BR, 3 år er han, har gått 12-7 fra USA. Er en hest som Frode Hamre har troen på, og som vi skal ta på fullt alvor selv om man møter noen eldre hester og i grunnlaget står litt hardt inne, men El Muro BR med riktig løp, ikke borte i dette løpet her. Jeg vil også ha med meg både nummer 6 Santippe og nummer 8 Janeo. 8 Janeo som har vist kapasitet i Tyskland og også gjort gode løp her hjemme. Santippe som vi vet har tunge avslutninger dersom løpet skulle bli riktig underveis. Så kommer han da. I V65s sjette avdeling, nummer 5, Di Chattiero, som er, jeg har sagt det så mange ganger før, det er noe av det flotteste jeg ser på en travbane. Sist så hadde hesten en infeksjon da han svikta som storfavoritt på Sørlandets travpark. Det er kjøtt og blod, og det hadde sin forklaring. Denne gangen så taper ikke Di Chattiero, han blir sendt tidlig fremover. Og hvem er det som skal stå imot denne tanksen her? Det er knallsikkert dundrende klart nummer 5 Di Chattiero som banker i V65-finalen. Og da er det bare å ta en titt på tipsene